Ja, ja, det går fint. Det sånn det det sånn det å spille I Skottland, så det var forventet egentlig. Så jeg har fått I noen par titanplater, men heldigvis så gjorde kirurgen en god jobb, så trynet kommer til å se så normalt ut. Nå du ordentlig vitsa på. Du reiste jo til Skottland, ble omskolert, vilte stoppe, og nå har du fått plater I trynet, så nå det... Nå du ordentlig stoppe. Ja, det var et par gjengen der borte som egentlig håpet at det ble litt permanent, så det kunne se litt skummelt ut, men... Som ble det ikke, men det som du sier, det noe du må gjennom I Skottland, og den fysiske delen der, det noe du vokser på, og den skaden jeg fikk nå, den kom jeg kun sterkere ut av. Men I Skottland ruller jo serien for fullt, og videre, om du har fått en liten pause nå for å komme deg etter den smellen? Og... Ja, ja, operasjonen var jo torsdag, så det har en liten uke nå hvor jeg kan være hjemme og treffe familie og kjære, så det var fint. Nå det jo fryktelig, etter hvordan du kjenner på spenningen her på huset, men det drar seg jo til, og vi har en fryktelig... Viktig avgjørelseskamp nå I helgen, hvordan blir det, hvordan det for deg å følge gamle klubben og I innspurten der man kjemper mot nedrykk? Nei, jeg kjenner jo til den følelsen jeg har hatt et par ganger her I start, så det en nerve rundt alt som foregår her nå, og jeg vet hvor viktig den kampen for hele klubben, men jeg føler meg veldig positiv det jeg har sett utenfor at det kommer til å gå greit. Og bort mot Haugesund, der har du gode minner. Ja, det var fint at vi fikk en par borteseire etter det, så vi slipper å få nevnt det hele tiden, men forrige gang der så ble det to mål, og det litt ulikt meg når du ser hvordan jeg spiller fotball nå, men det var fint minne da. Ja, for den gang var det jo du som var målsniken I klubben, og du var jo veldig offensivt anlagt, men du har jo blitt en offensiv midtstopper og revolusjonert litt, så det ikke vant det her I skotts fotball å se midtstopper som opptrer på den måten der, og så trives du I Skottland, og det fortsatt ligger stas og ligger rørende å komme ut på stadion for enhver kamp. Ja, ja, altså, når du ser det utenifra, så det vanskelig å forstå hvor stort Celtic som klubb jeg vil si at det en av verdens største klubber, og det å gå ut på Celtic Park hver eneste helg og spille foran 60 000 skotter ubeskrivelig, så det utvilsomt noe av det største jeg kan oppleve I min karriere. Ja, vi får stadig hilsener inn, og jeg vet mange synes det veldig gøy å følge over, og spesielt gøy å følge nå som du har slått deg inn på landslaget, og nå det jo, nå lever jo håpet om EM enda sterkere etter kampen I går, hvordan det å være en del av dette landslaget og det som ligger foran oss? Nei, jeg synes jo det først og fremst veldig spennende. Det Lagerbäck har gjort med landslaget har vært utrolig bra, og du ser den tryggheten vi spiller med hver eneste landskamp nå, så jeg håper at det kommer flere opptur, og ikke minst at vi klarer å kvalifisere oss til slutt, så det hadde vært utrolig stort og ikke minst viktig for det norske folket.